Nå skal jeg begynne med det kasting. Men de er døde, kaster den over huet og skyter den. Jeg bak i ryggen. Jeg over benet. Jeg har to over huet. To bak i ryggen. Under benet. Ett skudd igjen, den tar vi på en arm. Nå er den tom. Det er speedshooting. Nydelig. Det var 8 stykk.